Gode råd var dyre da butikkene i Haugesund sentrum måtte stenge. Men for kundene ble det billigere. Som å handle i en nettbutikk, bare at du får det levert rett på døra. Gratis. Og samme dag. Og det er jo mye raskere enn all netthandel og alt sånne ting, for vi garanterer varene i denne perioden inn på dagen. Bestiller du før klokka to på dagen, så får du de inn. Og går du på kvelden og ser i vinduet i butikkene, er det noe du har lyst på, eller går inn på nettet eller på FaceTime for de som har åpningstider på FaceTime, så kan du bestille varene, og så får du de rett på døra av en hyggelig sjåfør som jeg har her. Fikk jo noen utfordringer når de stengte ned. Alle butikkene fikk beskjed om å stenge, de fleste butikkene. Så vi måtte snu oss litt rundt og begynte å brainstorme litt på ideer. Og det første vi gjorde, det var jo til å tilby gratis utkjøring av varer fra butikkene. Første punktet fikk leid inn en bil og sjåfør og alt sånt. Og det har vært en bra suksess. Folk er oppmerksomme på at butikkene kan kontaktes, er åpne egentlig om de er stengt, og får kjørt varene de vil ha, de får de kjørt inn til seg selv. Så det var første tingen vi gjorde da for et par uker siden. Så startet vi jo, vi tenkte jo vi må jo utvikle dette litt mer, og da begynte vi med en kampanje som vi skal begynne med i dag, som vi kaller for På Gløtt. Og det går ut på, det er at vi vil videreføre dette til butikkene i Haugesund. De som vil ha åpent, skal alltid kunne ha åpent. Vi vil fortsette å kjøre ut varer, men butikkene vil alltid stå på gløtt. Og det vil si at du kan kontakte butikkene, få de varene du vil ha, gå inn i nettbutikken deres, eller et eller annet sånne ting, og så kjører vi fortsatt ut varene. Eller fra neste veke så går det an å hente, og fra neste veke så åpner jo butikkene igjen i Haugesund. Har kinesiske nettforhandlere spioner i Haugesund, blir de sannsynligvis urolige nå. Haugesund sentrum lanserer nemlig i dag På Gløtt, et tilbud for uoverskuelig fremtid. Vi har jo tenkt, ideene vi begynte på er jo ideer som kommer frem for at butikkene var stengte. Men når vi ser suksessen med dette her, og ser interessen, og ser hvor mye fornøyde kunder vi har, så har vi tenkt å fortsette med dette konseptet, og det På Gløtt-konseptet, det vil vi fortsette med i uoverskuelig fremtid. Og så ser vi hvor lenge vi ser behov for å kjøre ut varer, eller om at folk kommer og henter. Det ser vi behovet for litt i fremtiden. Men fortsatt så kommer vi til å kjøre ut gratis, 7 dager i veka. Folk flest, de ønsker jo at vi skal ha lokale butikker. Folk flest ønsker egentlig at det skal være en butikk så de kan treffe andre kjente og treffe folk på sosialt når samfunnet åpner for det. Og derfor må vi holde de i livet, og da håper vi at i forhold til å handle på normale nettbutikker for Kina og alle mulige plasser, så skal de kunne handle varene og støtte butikkene i Haugesund, få varene til samme priser og alt sånne ting, så det betyr ikke så mye i den store sammenheng, men de får de inn på dagen og får enten hente de eller får de kjørt inn.